Da går vi til sak nummer 7. Søknad om fornyelse av AS Vinmonopolets salgsbevilling for 2012-2016. Det gjelder Trekanten og Holmensenteret. Og så innstilte jo formannskapet, som det fremkommer av protokollen her, litt på siden kanskje av saken, men vi hadde et eget punkt, enstemmig, om at man også ønsket at Vinmonopolet da vurderer eget utsalgssted i Heggedal. Det har vi også vedtatt tidligere. Så er det klart, med utviklingen av Heggedal sentrum, så er vel det en naturlig utvikling på lengre sikt, men det skader jo ikke å være pådriver også kanskje på kort sikt. Så innstillingen foreligger altså på side 44 i tre punkter. Noen som ønsker ordet til saken? Kristensen? Ja, ordfører. Før jeg sier noe til saken, så setter jeg jo pris på at ordføreren styrer møte og er tydelig på at vi skal tiltale hverandre på en bra måte. Setter pris på det. Det hender man glemmer seg. Men jeg har bare lyst til å kommentere at sånn som den saken vi diskuterte, det er et stort engasjement for dette, men når fastlegeforskriften er en sak vi vil få til høring, som vi kan ha til en politisk debatt, så kunne ordføreren, synes jeg, faktisk klubbe oss ned på den, så ikke vi tok den debatten. Men det er da opp til ordføreren å vurdere, men så har jeg sagt det. Ordføreren forsøkte. Ja, nei, men jeg ville respektert ordføreren om jeg hadde blitt klubbet ned, men da måtte det også i alt representanten Johansen, men det var den kommentaren. Til dette med Vinmonopol, så fremmet vi fra Arbeiderpartiet, er veldig glad for at formannskapet støttet dette, selv om det er i en forlengelse av en saksbevilgning, men vil bare si at nå bygges det i Heggedal. For oss som bor der, så er det fantastisk altså, at det faktisk er anleggsmaskiner der. Det er liksom en litt annen følelse når det går i sentrum. Det ser ut som en byggetomt, men det er bra når det skjer noe. Derfor er kanskje det neste fireårsperioden, kan godt hende det, før vi er ferdige her, at det kan være et vinmonopol i Heggedal. Det hadde vært gledelig. Takk. Takk skal du ha. Da er det ingen flere som har bedt om ordet. Jeg regner ikke med at det er noen som går imot at vi gir fornyet bevilling, og at vi også da anmoder vinmonopolet om å vurdere Heggedal. Det er enstemmig.